Hjertelig takk. Dere har mye flotte sang- og musikere her på øyene. Godt å høre. Så vil jeg takke så hjertelig for meg og Unni. Alltid hyggelig å komme her til Færøyene og oppleve det fine åndelige fellesskapet og merke at her er det mennesker fra alle båtlag. Det er det vi opplever når vi er i Danmark, og det opplever vi når vi er i Norge. Og i Norge reiser på kryss og tvers over hele landet. Og vi også har møter i Sverige. Vi er jo sånn at vi har vært mange ganger i Israel, og vi var der nede nå i april, og var med og feiret Israels 75-årsdag. Og vi skal også ned igjen i oktober, og vil du være med på en sånn tur, så er det jo billigere for dere enn det for oss i Norge. For den danske og den færøyske krona, den er 1,5 norsk krone. Så de turene ligger på 22 000 norske, og det blir vel ca. 15 000-16 000 færøyske i tilfelle. Ja, nok om det. Når jeg reiser sånn som jeg gjør, så er det mange, hørte nå i forrige uke når vi var i Danmark, og når jeg reiser omkring i landet, så er det mange eldre damer som kommer og sier, vi hører mye på deg på YouTube, og når vi legger oss om kvelden, så er du så god å sovne til, sier de. Og det kan jeg ikke si at jeg liker så godt, at jeg driver og preker folk i søvn. Jeg vil jo gjerne vekke folk. Men stadig er det eldre damer som sier, jeg sovner så godt av deg, Gordon Tobias. Ja, jeg tenker, det er jo ikke så galt, ikke det er godt for noe da. Sånn at de sover godt om natta, det er jo veldig, veldig bra. Sånn er det. Jeg var et sted for noen år siden, og det var en del som omvendte seg. Vi ble stående der, vi hadde teltmøter uke etter uke. Og du hører mange flotte vitnesbyrd, og blant annet så var det en gutt på 10 år som var fremme i bønnerommet. Og så bodde vi i det hjemmet, og så kom han hjem, og så hadde de invitert så mange andre. Det var vel en 30 stykk der i hjemmet til kveldsmat. Og så sier denne lille gutten, han sto frem, ja, nå vil jeg bare si sånn, i kveld var jeg inne i bønnerommet, i kveld tok jeg imot Jesus, og nå er jeg ferdig med det gamle livet, sa han. Og når du er 10 år og kan si du er ferdig med det gamle livet, det er veldig sterkt altså. Det må jeg si. Det må jeg si. Og den 10 års gamle gutten, han er nå nærmere 30 og bevart og er aktiv på himmelveien. Vi har fått tema som Jeffrey har bedt om, og i kveld så er det litt av det som har med Philadelphia og Laodikea, menigheten, å gjøre. Og de representerer jo det vi kaller for endetidsmenighetene. Der går en strøm i kristenheten, også her på Færøyene. De som står for det som Philadelphia gjorde, og de som mer strømmer og er i den strømmen som Laodikea. Og så skal vi også se litt på dette med den store hvite skare. Men vi skal stoppe på Bibelen og lese innledningen til Johannes åpenbaring. Og der lyder det slik, Johannes åpenbaring, det første kapittel, og ifra vers 1. Jesu Kristi åpenbaring som Gud gav ham, for at han skulle vise sine tjenere det som snart skal skje. Han sendte bud ved sin engel og kunngjorde det i tegn for sin tjener Johannes, som har vittnet om Guds ord og Jesu Kristi vitnesbyrd, alt det han så. Salig er den som leser, og de som hører det profetiske ord og tar vare på det som der står skrevet, for tiden er nær. Så ber vi Herre om din nåde. Vi ber om visdom og hjelp ifra deg, og du vil velsigne den enkelte som skal lytte til ordet ditt i denne kveldsstund, at du må gjøre det levende, og at du må også tenne en brann og en glød i hjertene våre. Så ber jeg som din tjener om din hjelp i Jesu navn. Amen. Johannes åpenbaring, den er kalt for Bibelens krone.
Og denne siden av Bibelen, Johannes åpenbaring, den er jo slik at den tar for seg og beskriver når det gjelder Jesu første komme og Jesu andre komme, beskriver den veldig tydelig, og så beskriver den alt det som skal følge videre i tusenårsriket og den store trengsel. Og vi har jo disse 3 dagene, Kristi dag, den dagen som nærmer seg, menigheten skal løftes hjem, og så har vi Herrens dag, når han kommer med de hellige ned på Oljeberget, og så har vi tusenårsriket, og den ytterste dag, selve dommedag, dommen foran den store hvite trone. Alt dette er jo interessante bibeltimer, og vi har bare streifet litt grann på noe av dette. Men han understreker her det som snart skal skje. Når Johannes skriver dette for 1900 og rundt 50-60 år siden, så skal vi være klar over dette med snart, det er et vidt begrep. Når vi snakker om et snart, eller i hast, eller nå, så tror vi da skal det skje der og da. Men snart i denne forbindelsen, det strekker seg nå over 2000 år. Og når du leser Johannes åpenbaring, så er denne boka en bok som omhandler de store endetidsbegivenhetene. Og vet du hva jeg er glad for? Jeg er glad for når du leser de siste kapitlene, så er du veldig trygg på, du som har tatt imot Jesus, du har det beste i vente. Når Johannes får se Jesus her i Johannes åpenbaring, i det første kapittel, så blir han grepet og han faller ned som en død. Og når Johannes begynner denne prologen i vers 1, så sier han så veldig fint, og legg merke til det Johannes her understreker i vers 3, salig er den som tar vare på de profetiske ord i denne bok. Det samme sier han i kapittel 22 og vers 7. Salig er den som tar vare på de profetiske ord i denne bok. Når det gjelder det som handler om menighetene, så er det viktig at du er klar over hele den kristne tidsalder symboliseres ved de 7 lysestakers brennetid. Og disse 7 lysestakene er et bilde på disse 7 menighetene. Og det viser da en kronologisk gjennomgang av kirkens historie fra den første tid og til Skjøgekirken i endens tid. Når det gjelder disse 7 menighetene, så ser vi at skriv det du så, det som nå er, og det som skal komme etter dette. Og hva var det han så? Jo, han så først Jesus i all sin herlighet i kapittel 1, og i kapittel 2 og 3 så får han se de 7 menighetene, og det tredje, det som skal komme etter dette. Og når det gjelder da disse 7 menighetene, så lå de i det som er dagens Tyrkia, det vi beskriver som lille Asia. Og når du ser på det kartet der, så er det nesten som en postrute. Bibelen beskriver den runden som den måtte gå, og så ser du disse 7 menighetene i den klyngen der som de ligger. Og disse 7 menighetene, de står da for 7 forskjellige tider i menighetens historie. Og bare litt sånn innledningsvis, når det gjelder Efesus-menigheten, du vet det er et stort tema, men jeg må bare gjøre det litt enkelt og greit for deg, så er dette et budskap når det gjelder Efesus-menigheten til den apostoliske tid. Og den perioden går fra pinsedag, når den gjelder fra pinsedag til Johannes død, og Johannes døde jo rundt 100 år etter Kristus. Og Efesus fikk ros, de fikk beskjed, de tålte ikke det onde, de var utholdende og tålmodige, men så fikk Efesus kritikk for det de hadde forlatt den første kjærlighet. De var på frafallets vei,
Og så får de råd, gjør de første gjerninger, og da fikk de løfte om livets tre. Smyrna-menigheten, det regnet for martyrkirken i det første århundre og frem til rundt år 313. Keiseren i Rom, Konstantin, han tillot jo den kristne tro i Romerriket, og Smyrna var preget av åndelighet, utholdenhet og en himmelsk rikdom. Denne menigheten fikk ingen kritikk. Den opplevde trengsel, de opplevde spott, men de var tålmodige, og det var ingenting å kritisere Smyrna-menigheten for, og de fikk et råd: vær troen til døden, så skal dere få livets krone. Når det gjelder Pergamon-menigheten, det var under Konstantin den stores tid. Den går fra år 300 og frem til år 500 etter Kristus. Det var en periode når kirke og stat smeltet sammen, og hvor kjennetegnet var verdslig framgang, og det var en statlig anerkjennelse av kirken som ikke var bra. Og det som de kunne rose Pergamon for, var det at de hadde bevart troen. Kritikken, de tolererte umoral, avgudsdyrkelse, vranglære, og de levde på kompromiss med den sunne og sanne bibelforståelse. Rådene til Pergamon: omvend dere, og løftet: hvis de omvendte seg, så skulle de fordele den skjulte manna og en hvit stein med et nytt navn. Og mye kunne vi ha sagt, mye interessant å løfte fram der. Thyatira den neste menigheten. Det liksom en tid fra det år 500 til det 15. århundre. Og det egentlig en profetisk budskap til pavekirken. Det var en storhetstid, disse 1000 årene for pavekirken. Det var en frafallstid under pavedømmet, hvor kjennetegnet var toleranse, og det var mye falsk lære. Thyatira representerer menigheten gjennom middelalderen. Og ros, de vokste i kjærlighet, tjeneste, tro og tålmodighet, men kritikken, de tolererte avgudsdyrkelse og umoral. Og rådene de fikk: hold fast på det du har. Og hvis de da gjorde det og omvendte seg, så skulle de få makt over folkeslagene, og de skulle motta morgenstjernen, som et bilde på Jesus. Sardes-menigheten, den 5. menigheten, det den menigheten som tiden før og etter reformasjonen med Luther. Denne tiden ble kjennetegnet av ytterliggående formalisme, åndelig død og en fanatisk overtro. Og et profetisk budskap til reformasjonskirken, det gikk på denne perioden fra det 15. til det 18. århundre, og vi følger en del når det gjelder Martin Luther og den kampen han stod i. Rose det var noen få som bevarte troen, men kritikken når det gjaldt Sardes, det var en død menighet. Rådet: omvend dere, styrk det som holder på å dø, og løftet var, hvis de omvendte seg, så skulle de oppleve å bli kledd i hvite klær. Så skal vi gå inn på det som gjelder tema Philadelphia-menigheten. Vi jo slik at når det gjelder denne tiden som beskrives, så det noe med disse to endetidsmenighetene. For Philadelphia-menigheten, vi skal stå opp og så lese litt grann i det 3. kapittel i Johannes' åpenbaring, det 3. kapittel, og fra vers 7. Og skriv til engelen fra menigheten i Philadelphia. Dette sier den hellige, den sannferdige, han som har Davids nøkkel, han som lukker opp og ingen lukker igjen, og som lukker igjen og ingen lukker opp. Jeg vet om dine gjerninger. Se, jeg har satt foran deg en åpnet dør, og ingen kan lukke den til, for du har liten styrke og holdt fast på mitt ord og ikke fornektet mitt navn. Philadelphia-menigheten, Philadelphos på gresk, på norsk Philadelphia, det betyr broderkjærlighet. Broderkjærlighet. Philadelphia, det var byen som ble kalt porten til Østen. Og Philadelphia, det var en grenseby. Og den lå der i det området som vi kaller for Lydia. Og denne tiden strekker seg fra det 18. århundre
og frem til vår tid. Philadelphia ble grunnlagt som en by som skulle være et senter for den greske kulturen. Byen var kjent for vingårdene som lå omkring, men det var mye jordskjelv rundt denne byen, Philadelphia. I denne byen var det en trofast menighet. Og denne menigheten, det som kjennetegnet den, det var det de holdt fast ved Guds ord, og de hadde kjærlighet til sannheten. Så Philadelphia-menigheten representerer den sanne menighet gjennom hele kirkehistorien, og spesielt den delen av menigheten som har vært preget av vekkelse. Og den menigheten er også et tegn på de menigheter som opplever vekkelse før Jesus kommer igjen. Og denne menigheten som var preget av broderkjærlighet, i vers 7 så sies det den hellige. Hva betyr det? Da er du utskilt. Den sannferdige. Jo, det er Jesus, han er sannheten. Davids nøkkel, og hva står nøkkel for? Det er jo noe du låser opp. Det står for makt og autoritet. Han lukker opp, og han lukker igjen. Indre sett var Philadelphia-menigheten en sterk menighet. Men de var få. Ytre sett så de på Philadelphia-menigheten som veldig svak og liten og ubetydelig for verdens mennesker når de så på denne lille flokken. Men hva var styrken til Philadelphia-menigheten? Jo, det var det som står her i vers 8. Du har holdt fast på mitt ord. Og det andre, tatt vare på mitt ord. Hold fast på mitt ord og tatt vare på mitt ord. Dette kjennetegner Philadelphia-menigheten. Troen på Bibelen, det er avgjørende. Og det er mange som, jeg husker tilbake, for jeg er jo en gammel mann nå. Og det er klart, når du er 70 år, så begynner du å bli gammel. Men jeg husker de 50 årene jeg har vært som en kristen. Og jeg går tilbake. Så husker jeg når vi fikk mer denne troesbevegelsen i Norge. Så ble det sagt, vi trenger ikke det gamle testamentet, det er nok med det nye. Og så gikk det en tid så sa det, vi trenger heller ikke de 4 evangeliene, det er nok det som Paulus sier. Og da måtte jeg ryste i en del av disse, for mange av disse forkynnerne, de kjente, og det var jo oppriktige mennesker, så måtte jeg riste i dem, og så måtte jeg si, hvis ikke dere har det gamle testamentet, har dere heller ikke det nye. 1/3 av det nye er ren referanse fra det gamle. Så du trenger både det gamle og det nye. Det er i det gamle testamentet vi har alle profetiene. Og i det nye testamentet vi ser oppfyllelse av mange av disse profetiene. Ja takk, vi må ha begge deler. Og da ser vi at når det gjaldt trosbevegelsen og mye av det, så har de heldigvis forandret seg, og så har de innsett, jo, hele Guds råd. Og derfor står det 2. Timotheus, det 3. kapittel, vers 16, hele skriften er innåndet eller innblest av Gud, det er nyttig til lærdom, til overbevisning, til rettledning, til opptuktelse i rettferdighet. Og hvorfor det? For at du og meg skal være fullkommen satt i stand til all god gjerning. Så hele Bibelen, det er Guds tale til oss i dag. Og vet du hva jeg er glad for å kan si? Jeg tror på hele Bibelen. Og så var det som en kom, tror du på at Jonas ble slukt av fisken? Ja, se, det tror jeg på. Og jeg hadde til og med trodd på, hvis det hadde stått, at Jonas slukte fisken. Amen. Men han gjorde ikke det. Det var fisken som slukte Jonas. Så les som det står, tro som det står, så får du det som det står. Og derfor står det i 1. Thessalonikerbrev, kapittel 2, vers 13, Guds ord virker med kraft. Skal jeg si det igjen? Guds ord virker med kraft
i dere som tror. Da smelter det sammen med det du leser. Og det er ordet som stemmer de indre strengene. Derfor er det nødvendig å ta tid å lese ordet. Og vi vet, Guds ord, det er åndens sverd. Og i Philadelphia så tok de vare på ordet. Og hva ble det sagt til Philadelphia? Se, jeg har satt foran deg en åpnet dør. Og når Herren åpner, så er det bare muligheter. Og så måtte han si, dere har liten styrke i dere selv, men de holdt fast i ordet og løftene, og så sto de frimodig i bekjennelsen, og Gud åpnet en virksom dør. Var det enkelt i Philadelphia? Nei. I Philadelphia opplevde de akkurat det samme som de messianske jødene gjør i dag i Israel. Hva opplever de messianske jødene i Israel? Jo, de ortodokse, de prøver å gjøre det så vanskelig. De setter gjerne fyr på menighetene deres, og de slår gjerne inn vinduene, og de gjør det så vanskelig for de messianske, de ortodokse. Og her i Philadelphia så var det i vers 9 noen av Satans synagoge som kalte seg jøder, men de var ikke det. Det var falskt også det. Så de var ikke jøder, men de kalte seg jøder. De lyver. Men hva skjedde med disse falske jødene? Jo, Herren gjorde sånn at de måtte komme og falle ned for føttene i menigheten i Philadelphia. Og det ble en erkjennelse. Gud er Gud. Så motstand har alltid vært med og smeltet menigheten sammen. Og da er det viktig å være klar over, og det er noe av det som jeg vil du skal legge merke til. Fordi at Philadelphia sto fast på Guds ord, så ble det sagt her i vers 10. Fordi du har tatt vare på mitt ord om tålmodighet, vil jeg fri deg ut fra den prøvelsens time som skal komme over hele verden for å prøve dem som bor på jorden. Her har du et bilde til at menigheten løftes bort før den antikristelige trengsel. Og jeg kunne ha gitt deg mange belegg, men dette er et tydelig belegg. Hva han her sier, at menigheten løftes bort. Han skal fri de ut fra den prøvelsens time som skal komme over hele jorden. Og vi kunne ha tatt mange skriftsteder på disse tingene. Men så avslutter han med den som seirer, og den som har øre og hører hva ånden sier til menigheten. Og det er jo noe av det som er viktig når det gjelder også den tiden vi lever i dag. Og kjennetegnet på Philadelphia, det var troskapet med Guds ord, og de holdt fast i løftene. Vi skal gå videre til Laodikea-menigheten. Og når det gjelder Laodikea, navnet Laodikea betyr folkestyre. Og denne menigheten blir tiltatt som en lunken og sløv og like glad menigheten. Laodikea, denne byen var et senter for leger som studerte legevitenskap. Laodikea var et senter for utrolig bankvesen. Det var en gammel by som var kjent for sine svarte ullstoffer. Der produserte øyensalve, og det var en livlig handelsvirksomhet i Laodikea. Men Laodikea var den rake motsetning til Philadelphia. Laodikea-menigheten, den var arrogant. Den var egenrådig. I denne velstående byen så var denne menigheten helt på linje med det som rørte seg over strømningen den gang i tiden. Laodikea-menigheten viser at de siste dagers tid, denne menigheten står som et bilde på at det er noe av det som vil prege kristenheten mange steder. Menigheten i Laodikea er et bilde på menigheten i de siste dager, før
menigheten løftes og hentes hjem. Når det gjelder åpenbaringsboken, så ser vi at menighetens historie, den slutter etter Laodikea-menigheten. For det som skjer i kapittel 4 i Johannes åpenbaring, det er det at han får se en dør som er åpnet, og så lyder det, stig opp her. Når det gjelder Laodikea-menigheten, så ble det sagt, jeg vet om dine gjerninger, at du hverken er kald eller varm. Det hadde vært godt om du var kald eller varm, men fordi du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn. For det du sier, jeg er rik, jeg har overflod og har ingen nød, og du vet ikke at du er ussel, ynkelig, fattig, blind og naken. Kan du tenke på en situasjon hvordan han beskriver denne menigheten? Det er mange kristne som føler seg fordømt når de leser disse ordene. Er jeg lunken? Ja, da vil han spy meg ut av sin munn. Men jeg vil si til deg i kveld, det er ingen sann kristen som skal gå rundt med frykt for å bli spyttet ut av Guds munn. Disse 7 menighetene går i første rekke ikke på den enkelte kristne, men disse 7 menighetene i kapittel 2 og 3 er en beskrivelse av tilstanden innen kristenheten i de forskjellige tidsperiodene. Og det er viktig at du er klar over. Laodikea gir oss et trist bilde av denne menigheten. Og denne menigheten representerer den siste nattevakt før Jesus kommer igjen. Personlig tror jeg at vi befinner oss i den tiden i dag, ikke bare i Norge, også på Færøyene, i dag over hele verden. Når du blander kaldt og varmt vann, så blir det lunkent. Og vi ser i dag, på det vi var inne på fredag, en sekularisering, en synkretisme, en sammenblanding mellom lys og mørke, som driver mange menigheter inn i en gråzone. Det ekte, tydelige, rene, klare blir borte, og lunkenheten gjør menigheten sløv og likegyldig. Midt i slike menighetstilstander, og det ser jeg i Norge, i den norske kirke, midt i at de har prester som står for å vie 2 menn eller 2 damer, så kan det i disse kirkene være bønnesjeler som virkelig kjenner nød. De vil ikke melde seg ut av kirken. De vil være der og kjempe og være en motvekt og be. Og jeg sier, Gud velsigne de, hvor de er viktige. Men når det gjelder Laodikea, 60 år etter Kristus, så ble denne byen utslettet med et jordskjelv. Men byens innbyggere, de satte i gang å bygge byen opp igjen, uten noe hjelp ifra Roma, for det var jo under det romerske riket. Denne byen lå 15 kilometer nordvest for Kolosse. Og det interessante er jo det at Paulus, han skrev et brev til menigheten i Kolosse, og han skrev et brev til menigheten i Laodikea. Men det er bare brevet til menigheten i Kolosse som er kommet med i Bibelen. Bildet du bruker om Laodikea, kald eller varm, den er hentet fra naturen. Og nå skal du høre når Johannes skriver om dette. For høyt oppe over Laodikea, der oppe i fjelltoppene, der var det snø. Og hva skjedde? Nedenfor lå byen Laodikea, og den lå også en by som heter Hierapolis. Og Hierapolis, som lå et lite stykke fra Laodikea, der var det varme kilder med varmt, nydelig vann
som strømmet opp ifra kildene. Men når snøen smeltet der oppe på fjellet, så rant det iskalde vannet ned fjellsidene. Og så strømmer det varme vannet ned i disse kildene fra Hierapolis. Og så blandet det seg, og det ble lunkent, og det ble skittent. Og så sammenlignes menigheten i Laodikea med dette lunkne, grumsete vannet, som ikke de kunne bruke til noen ting. Et veldig slående bilde. Og derfor står der i vers 15, «Jeg vet om dine gjerninger, at du hverken er kald eller varm. Det hadde vært godt om du var kald eller varm, men fordi du er lunken og hverken kald eller varm, vil jeg spy deg ut av min munn.» Hva var det? Jo, de skulle ha vært varme i Laodikea, som strømmen av det varme vannet ifra Hierapolis. Og deres overflod i Laodikea hadde ført inn i likegyldighet. Det som preget byen, det preget også menigheten. Det er en hard dom over denne menighet. Og da vil jeg si deg noe. Jeg sier det i Norge, og jeg sier til dere. Det er viktig å være klar over, når vi ser på utvikling, så kan ikke vi anklage lagtinget her på Færøyene over utviklingen. Vi kan ikke klage på politiet og myndighetene. Det er vi kristne på Færøyene som setter en åndelig standard over øyene her. Amen, skulle du ha sagt nå. For Philadelphia-menigheten, de satte en standard. Men for Laodikea-menigheten så sløvnet de, og de ble som det som var strømmen i byen. Det preget også menigheten. Og du vet, lunken, det er et bedrag. Er du lunken, har du ingen behov. Du er fornøyd med tingenes tilstand. Saltet har mistet sin kraft, lyset er slukket, og vind driver med strømmen. Og det er typisk for mye av kristenheten i dag i Norge, som jeg kjenner meget godt. Og da er det jo slik, den som er kald, er åndelig likegyldig og ufølsom. Den som er varm, han er tent i brann og gløder for det som har med Herren å gjøre, og han kjenner brannen etter at mennesker må vinnes. Og derfor er det et sterkt vekkelsesbudskap når det gjelder Laodikea-menigheten. Og tenk, i Laodikea, her videre, når vi leser i vers 17, så trodde de at alt var bra. Vet du hva de sa? Vi er rik. Vi har overflod, og ingen nød. Og du vet ikke at du er ussel, ynkelig, fattig, blind og naken. Kan du tenke deg å bli så avkledd som Laodikea-menigheten? Men vet du hva? Herren er raus. Han er ikke som oss mennesker som gjerne slår hånden av, men han sier i vers 18, så råder jeg deg at du kjøper av meg, sier han. Gull glutret i ild for at du kan bli rik. Hvite klær for at du kan være kledd i dem, og din nakenhetsskam ikke skal bli stilt til skue, og øyensalve til å salve dine øyne med, for at du kan se. Hva står gullet for? Den prøvede tro. Hva står de hvite klærne for? Jesu rettferdighet. Hva står øyensalven for? Den hellige ånd som åpner rikdommene i skriftene, og når du leser, så blir du velsignet. Vi hadde en gammel forkynner, en herlig indremisjonskar, og han kunne stå frem på talerstolen, så kunne han si, i dag la seg et godt ord, sa han. Nam, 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 men det var godt, sa han. Og når han prekte, så måtte du liksom følge med, han var så intens.
Men han hadde opplevd, smak og se, at Gud er god. Og det er det du opplever, og det var dette Herren ønsket at Laodikea skulle oppleve. Kjøp av meg gull, få øyensalve. Og tenk, han avslutter til denne menigheten og gir de igjen en oppfordring. I vers 20, se, jeg står for døren og banker. Og så sier han noe mer. Om du hører min røst og åpner døren, da vil jeg gå inn til ham og holde nadvær med ham, og han med meg. Og så sier han, som en oppfordring, den som seirer, han vil jeg gi å sitte med meg på min trone, liksom jeg også har seiret og har satt meg med min far på hans trone. Se, jeg står for døren og banker. Disse to menighetene, Philadelphia, Laodikea, viser den strømmen som er i dag i kristenheten i mange land. En strøm av de som har tro på Guds ord, står for ordet. Og det må jeg si, når jeg har vært en del ut forbi Norges grenser, og vært nede i vi var i Brasil for noen år siden. Men jeg må si, det gjorde utrolig sterkt inntrykk når jeg var i Kina, med livet som innsats, og så alle disse unge kristne som brant for evangeliet. Med livet som innsats, så stod de rakrygget og visste det kan koste oss livet, men evangeliet, det er verdt prisen. Vi er inne i den tiden hvor Paulus skriver Romerbrevet, da vi kjenner tiden. Hva må vi gjøre da? Vi må våkne opp av søvne, for frelsen er nærmere nå enn da vi kom til troen. Det lir med natten, og det stunder til dag. Jesus gikk bort for å berede sted, og han sa, når det er ferdig, så skal jeg komme og hente dere til meg. Og dette med at han skal komme igjen, der står så veldig fint. Vi skal ikke alle samle inn, men vi skal alle bli forvandlet. Og når han understreker å bli rykket opp, altså vi blir grepet, tatt med makt, og så blir vi forvandlet i løpet av en milliontedel sekund, og så skal vi møte Jesus i hans herlighet. Basunen skal lyde, og de døde i Kristus, han går først veien om paradis, og henter de hensovede, og så skal vi sammen med de løftes i skyer opp i luften for å møte Herren. Hør, det er en herlighet som venter. Og da er spørsmålet, hvem er den store, hvite skare som vi møter i Åpenbaringsboken 7? Hvem er den store, hvite skare? Det er den skaren som vi vil bare nevne her under den antikristelige trengselstid. Og hvis du nå slår opp i Åpenbaringsboken 7, så ser vi der i Åpenbaringsboken det 7. kapittel. Og der sier han i vers 9, deretter så jeg se en stor skare som ingen kunne til. Av alle folkeslag, stammer, folk og tungemål. De sto for tronen, for lammet, kledd i lange hvite kjortler og med palmegrener i sine hender. Og så står der i vers 13, en av de eldste tok til orde og sa til meg, disse som er kledd i de lange hvite kjortler, hvem er de, og hvor er de kommet fra? Jeg sa til ham, Herre, du vet det. Han sa til meg, dette er de som kommer ut av den store trengsel. De har tvettet sine kjortler og gjort dem hvite i lammets blod. Hvem er denne store, hvite skare? Jeg tror det er bønnebarn. Jeg tror det er frafalne. Og jeg tror det er alle de som ikke vil ta dyrens merke. I dag er det lett å bli frelst. Men som vi var inne på fredag, i den antikristelige trengselstid,
Hvis ikke du tar merket, vil du hverken få kjøpe eller selge. Så denne store, hvite skare, de er det som kommer ut av den store trengsel, og de blir levende når Jesus kommer ned på Oljeberget og rikets tid, tusenårsriket, begynner. Til slutt, når vi ser på utviklingen, så ser vi at det 20. århundre har vært et av de store frafallstidene når det gjelder evangeliet over Europa. Men i Asia, Afrika, Latinamerika går evangeliet fram. Så det 20. århundre i andre deler av verden, der har det vært en seiersgang for evangeliet. Og de som studerer Kina og det som skjer der, sier at hvis den veksten i Kina foregår, og nå strammer myndighetene veldig inn, for de kristne i Kina er mye større enn de som hører til kommunistpartiet i Kina. Og de kristne i Kina, de vokser hele tiden, og de regner med i løpet av noen år, så vil det være over 500 milliard kristne i Kina. En utrolig vekst som skjer i disse områdene. Men vi ser i dag over mange steder at ordet vekkelse, det er blitt et fremmedord. Nå er det ingen steder i Bibelen du finner ordet vekkelse. Et av stedene står i Salme 85, vers 7. Vil du ikke gjøre oss levende igjen, står det. Og det kan godt oversettes, for i en annen oversettelse så står det: vil du ikke gi oss vekkelse igjen, så ditt folk kan glede seg i deg. Andre ord for vekkelse er å fornye, vekke, gjenopprette og gjenopplive. Og du vet, de som har opplevd vekkende tider, og i mine 50 år som forkynner, så har jeg opplevd vekkende tider. Det er ikke noe du kan skape. Det er ikke noe du kan lage. Det er et åndens verk. Og det som jeg nevnte på fredag, hva vi opplever på min hjemplass, der nede på sydspissen av Norge, er helt spesielt. En atmosfære i de møtene som er så spesiell at folk sitter i møtet, under sangen, under forkynnelsen, så blir folk både frelst og helbredet. Mange søker fram til forbønn. Og utenom møtene så ringer folk. Kan dere komme hjem? Vi må samtale. Veiledning. Og det blir frelse. Og dette tror vi Gud igjen kan sende vekkende tider over Færøyene. Det er ikke Laodikea som skal få prege kristenheten på Færøyene. Det er Philadelphia-ånden som skal få prege kristenfolket på Færøyene. Amen, skulle du ha sagt. Og derfor vil jeg si til deg, vekkelse, det er nådebesøk når Herren sender det. Og der står jo et underlig vers i 2. Krønikerbok, kapittel 7, vers 14. Hvis mitt folk som er kalt med mitt navn, ydmyker seg og ber og søker mitt åsyn og omvender seg fra sine onde veier, da vil jeg høre i himmelen, tilgi deres synd og lege deres land. Når du leser om Jeremias, så var det mye synd på Jeremias tid. Men Jeremias prekte ikke om all synden, men vet du hva Jeremias sa? Vi har syndet, sa han. Jeremias gikk inn og ble en del av nøden. Han rettet ikke blikket ut mot de ufrelste, men han gikk inn og så sa: Herre, vi har syndet, si nåde til oss. Og det er den tiden vi må inn under. Ja, du kan få både bygda og byen og landet hvis vi er villige til å gå den samme veien som Bibelen anbefaler. Gjøre bønner og forbønner i inderlighet. John Knox, denne engelskmannen som
opplevde nød. Han lå mye på kne og ba. Og Gud viste han Skottland. Og John Knox, det sies at dronningen av England var mer redd for John Knox sine bønner enn en stor hær på mange 100 000. Så John Knox hadde makt med Gud, men John Knox han lå og ba. Og så reiste Gud opp en annen mann som heter John Edwards. Og denne John Edwards, han ropte til Gud, gi meg Skottland, eller stør jeg. Og vet du hva som skjedde? Gud svarte, og det ble vekkelse. Over 100 000 ble frelst i løpet av et år over Wales-områdene. Amen. Han er den samme i dag. Og da er det slik at vi trenger virkelig å rope, Herre, send vekkelse, men begynn med meg. Vekkelse har med Guds folk å gjøre. Vi ser i dag frafall, først og fremst ifra troen på Guds ord, og vi ser en økende vantro mot ordet. Men vi vil si, som de gjorde i Philadelphia, tilbake til ordet og tilbake til vitnesbyrdet. Derfor ønsker Herren å minne oss om vekkelsens nøkkelord. Hva er vekkelsens nøkkelord? Er det seier? Nei. Hva er vekkelsens nøkkelord? Er det halleluja? Nei. Hva er vekkelsens nøkkelord? Det heter sønderknuste hjerter. Er vi villige til å ta opp kampen? Betale prisen? Er vi villige til å stå rakrygget i dag i åndskampen? Og du kjenner uttrykket i Esekiel, kapittel 22, vers 30. Jeg lette etter en mann som ville mure opp en mur og stille seg i gapet for mitt åsyn til vern for landet, så jeg ikke skulle ødelegge landet. Men så står det, jeg fant ingen. Hør, reise en mur. Det taler om positive, rakryggede mennesker som vil stå der i åndskampen med Philadelphia-ånden. Stille seg i gapet. Hvordan kan du stille deg i gapet? Det handler om bønnelivet. Dette hadde de i Philadelphia. Det manglet de i Laodikea. Hør. En av de store vekkende tider som gikk over Amerika. Og Gud brukte en forkynner som heter D.L. Moody. Og denne vekkelsesforkynneren Moody, han nådde langt. Men en dag går han inn på kontoret sitt, og så bøyer han sine knær. Og så ligger han der, men så tar han et kritt, og så tegner han en runding der han lå rundt seg. Og så sa han, Herre, send du vekkelse til alt som er innenfor denne sirkelen. Det gjaldt ikke kona. Det gjaldt ikke naboen. Det gjaldt Moody alene. Hør, vekkelse, det begynner med den ene. Tenk for en vekkende tid da ble i Samaria. Når denne kvinnen ved brønnen opplevde Jesus, talte rett inn i hennes situasjon. Hun lot vannkrukka stå, og så sprang hun inn i byen. Og så sier hun, kom og se, en mann som har fortalt meg alt om mitt liv. Og så kommer hele byen i bevegelse. Og så sier de, nå tror vi ikke lenger på hva du har sagt. Nå ser vi selv. Jo, vi lever i interessante tider. Så Herren vil minne oss i kveld. Minne oss om, la oss ha tro på det vi holder på med. La oss ha tro på Guds ord. Det er levende. Det er kraftig. Det skaper det det nevner. Og du må lære deg. Og det er lest om Corrie ten Boom, som på forunderlig vis ble sluppet ut fra konsentrasjonsleiren før krigen var ferdig, og ble jo et mektig vekkelsesredskap i mange, mange år, 10 år etter krigen. Men Corrie ten Boom lærte meg noe. Og vet du hva hun lærte meg? Bruk Guds ord.
når hun ba til Gud, og hun kjente at tvilen ville komme, så slo hun opp i Jesaja 41,10, frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig om, for jeg er din Gud. Når hun kjente at anklagene ville komme der, og slå motet ned, så kunne hun si, han som er med meg, han er sterkere og større enn han som er med dem i verden. Jesus brukte ordet frimodig, og du og meg må lære oss å bruke ordet. Hør, når det gjelder barna dine som ikke er frelst ennå, hva må du gjøre? Du må sette deg ned, og så må du lese de skriftstedene som omhandler barnas frelse. Og Bibelen er full av de skriftsteder. Så når 2 av våre barn begynte å gå sine egne veier, og vi var veldig fortvilet, og når vi så at de åpent bekjente at ikke de trodde, hva gjorde Unni og meg da? Vi satte oss ned, og så satte vi opp 10-12 forskjellige skriftsteder som gjelder barnas frelse. Og vi hadde de på speilen på badet, på nattbordet, hadde de i Bibelen, lå på kjøkkenbordet, stadig kikket vi på de. Og et av de skriftstedene, det står i Jesaja 59, 9,5 og vers 21. Min ånd som er over deg, og mine ord som jeg har lagt i din munn, de skal ikke vike fra din munn, eller fra dine barns munn, eller fra dine barnebarns munn, sier Herren, fra nå av og til evig tid. Vet du hva? Når jeg las det ordet, så sier jeg til Unni, og barna var jo da bare i 16-17 årsalderen, så sier jeg, du skal bli bestemor. Er du klar over det? For da sto barnebarns munn. Og nå har vi 10 barnebarn, den minste er 3 år, og den eldste er 22. Og alle sammen bekjenner troen. Og vi takker Gud for det. Men vi må holde fast i løftene. De står han bak. Det var det som kjennetegnet Philadelphia-menigheten. De holdt fast i løftene, og Gud svarte. Og du må lære deg å bruke ordet. Ta det til deg, og bekjenne det, og Herren skal styrke. Jeg opplever mange mennesker, de går med frykt. Hva må du gjøre da? Da må du lese Jesaja 41, vers 10. Frykt ikke, for jeg er med deg. Se deg ikke engstelig omkring, jeg er din Gud. Jeg styrker deg, hjelper deg, holder deg oppe med min rettferds høyre hånd. Opplever mennesker gå med angst. Hva må du gjøre da? Les Romerbrevet 8. Til og med angst kan ikke skille deg fra Kristi kjærlighet. Og når du bruker ordet, så er du med å bekjenne, og du styrker troen din. Det gjorde de i Philadelphia, og det skal du lære deg. For det er kraft i ordet. Bruk det. Ja, der står at hele ordet, så er det legedom for hele din kropp, både til ånd og sjel og legem. Og Herren vil du skal ha det godt. Han vil du skal være ved god helse. Og han vil du skal løfte blikket og kjenne at som de opplevde i Philadelphia, Herren ga seier, så skal han gi seier også over hjemmet ditt. Barna skal komme. Harmonien skal være i hjemmet. Og det er klart, er det noe djevelen ønsker, så er det å ødelegge og splitte i hjemmet mellom barn og foreldre og så videre. Og han ønsker at du skal få minst mulig tid til å lese ordet og ta tid til ordet og bønnen. Men du må ta deg tid. Min farfar var en kjent vekkelsesforkynnere på sørspissen i Norge. Og den dagen jeg ble frelst, og kom ned dagen etterpå, min farfar satt på gamlehjemmet, eldrehjem, så sier jeg til han, nå er jeg blitt frelst, farfar, sa jeg. Og jeg trodde jo han skulle ha slått hendene ut og sagt halleluja. Vet du hva han sa? Har du fått et ord? Ja, det har jeg, sa jeg. Johannes evangelium, kapittel 1,
vers 12. Alle dem som tok imot ham, dem gav han rett til å bli frelst, den som tror på hans navn. Og min farfar kikker på meg, du er frelst ham. Det var starten. Amen. Det var ordet som var avgjørende. Herre, vi takker deg. Takker deg for du ser oss i denne stund. Du ser behovene er forskjellige her i denne kveldsstund. Vi sitter med mange behov. Vi sitter med mange lengsler og mange ønsker. Nå ber vi, Herre, at du skal styrke hver eneste en som sitter her på Misjonshuset i kveld. Styrke de både til ånd, til sjel og til legem. Og det er ingen av oss som ønsker å være preget av Laodikea-ånden. Vi ønsker å være preget av deg. At ordet får plass. At du får gjøre en gjerning. Ja, Herre, når du kommer til, så kan du gjøre mer enn det vi har forstand til å be deg om. Kom du, Herre, på en mektig måte, og styrk hver eneste en med ordet, med kraften i ordet. Og takk for den hellige ånd som er gitt, som herliggjør deg. Det er kraftens ånd som løfter og bærer i denne tid. Velsign bedehuset her, Misjonshuset. Velsign kristenfolket på alle disse øyene her ute i havet. Velsign kirker og bedehus og menigheter. At denne høsten over Færøyene må bli en innhøstningstid. Og bønnebarna kommer, frafallene kommer, og vi får oppleve rop om frelse i de mange leire. La det lykkes. Vi ber om det, Herre. Nå skal vi reise oss opp. Og så skal vi gjøre noe som du kan være med på. For jeg vet det står mennesker med mange forskjellige behov. Du står her og har lidelser i kroppen. Du står her og du er plaget på mange områder. Du står her og du kjenner uro i hjertet ditt på forskjellige ting. Nå skal du få lov til å si til Jesus sånn som du har det. Og du kan legge hånda di på det syke stedet. Vi skal be for deg. Og du kan løfte 2 hender fram sånn som jeg gjør nå, og si, Herre, du ser mine behov. Om det er barna, om det er framtiden, om det er helse, om det er bekymringer. Jesus ser det alt sammen. Han kan komme nær. Du står her og har kreft i kroppen din. Hør, all sykdom er underlagt navnet Jesus. Det er ingenting som er umulig for han. Og nå vet du hva som er ditt og dine behov, hva som er dine lengsler. Og Jesus ser det, og du skal få lov å si det til han. Herre, du ser de mange hender som er løftet fram. Du ser de mange behov som er gitt til kjenne. Vi vet du kan gjøre mer enn det vi har forstand til å be deg om. Så vi ber, Herre, for hvert eneste behov som er gitt til kjenne. Først og fremst vil vi be for de som kjenner nød for sine nære og kjære. Vi ber om frelse for bønnebarn, Herre. Vi ber om at du styrker mor og far i bønnekampen. At de ikke lar hendene synke i oppgitthet og forsakthet. Men du styrker, Herre. Og så vet vi, det er svar underveis, og du skal komme i rette tid. Men styrk de i tiden, at de får minne deg om løftene, at du står bak dine løfter med ja og med amen. Så ber jeg, Herre, du ser det noen som er trett i formiddag, i kveld. Kom nær, styrk du. Kom med ny kraft og med nytt giv. Du ser de som står plaget og kjenner smerter i kroppen. Om det er ryggen eller det er angina,
om det er et rose eller hva den er. Herre, du kan i denne stund legge de naglemerkehender på og la en kraft ifra deg ikke bare gi et frikvarter, men ta bort disse plager. Det ber vi om i Jesu navn. Så forener vi oss i bønn, Herre, at du skal gi nåde over kristenheten på Færøyene. La en vekkende tid komme over disse øyer, og svar på de mange bønner som stiger opp, Herre. Vi vet at du går i forbønn, og vi vet at når skåla er full, så tømmer du den, og vi tror det skal bli herlig bønnesvar i tiden som ligger foran. Velsign mine venner her, og styrk de på en mektig måte. Og all folket sa amen. Vær så god og sitt.